Guten Tag, Freund. Selvfølgelig stiller jeg opp til denne kampen her. Ja, det må jeg si er ekstremt hyggelig at det er Dipsy at du blir med på bare 1, 2, 3. Så ringer man opp og får fikse av VA Pick & Ban. Og med en gang ser vi de Band of Champions komme igjennom. Atraxi, ingen store, skal vi si, sjokka kanskje, med at Kalista går ut med en gang og Tryndamer også. Zed mot Tatrix, kanskje litt mer. Og Rek'Sai, Thresh, Janna. Så det betyr at selv om Speed med Irelia, så er Gnar og Jarvan åpne her for first pick hvis Atraxi ønsker å gå fullstendig LCS. Azir også er oppe, men jeg vet ikke om noen av disse lagene spiller Azir ennå. Oi, det hadde vært veldig spennende hvis vi så en av dem slenget en veldig tidlig Azir. Og... ja, skal jeg si om det er Ezreal, altså. Jeg alltid synes det har vært artig å se hvordan det er med de norske lagene. Hvor tett de følger opp pro-scenen ut eller ikke i LCS. Og Gnar og Jarvan sammen har jo hatt 100% winrate så langt på toppnivået. Får vi se Jarvan låse inn med en gang i hvert fall for Nico de Pico, så kanskje de ønsker å se for litt kombo av en Ezreal. Ohoi! Sejani låse inn med en gang for jungeren på TVT. Og der kommer Grayson en gang. Og det er en av de sterkeste AD-carryene på botten. Ja, for nå er det jo sånn. Vi kan jo snakke litt om hvordan det er med i form av styrkene til de ulike heltene med en gang. Hvem som er sterkest akkurat nå i metaen, hvem som er i fart til å bli nerfa eller buffa tilsvarende. Men lagene begynner også å formes litt her. Sejuani, Irelia, begge som skal være en kombinasjon. Tror du at Atraxi at de likevel med Slemp bør få opp Gnar her i toppen? Altså, Slemp spiller Gnar. Gnar hadde jo passet veldig bra inn med Jarvan. Og Gnar greier seg ganske bra mot Irelia, det er så å si en skill matcher. Og du ser at de går for full heavy team comp, men de går for Jax. Jax i topplane allikevel, så var det ikke den der råe 5-5 teamfight komposisjonen vi ser, heller rå split push og ekstrem late game kraft. Så prøv å svare ut på Irelia i stedet for, men hva synes du? Nå er jo du egentlig topplane-spiller på Team Noname utenfor sesongen. Bare matchupet i for seg, Jax mot Irelia. Hva synes du om de to når de kommer til å møte hverandre? De er rett og slett fremme i den kampen her. De sier det er skill matchup, men i hvert fall i min erfaring så føler jeg denne matchupen går på Irelia. Men hvis de får ett kill, så vil den lane snowballer så hardt for dem. Det gjelder det ene killet der, og da kommer den kampen til å vinne. Men Jax er sterkere å splitpushe, og Irelia er litt sterkere teamfight. Ja, ser du det ekstrem lyd som akkurat nå for klientene, som skal det går mulig å skru ned litt mens vi prater heller for å få oss på. Ok, nå endelig begynner vi å se litt mer låst ut, og Hattrix, jeg var veldig usikker foran kampen her om han kommer til å gå for en assassin som han er utrolig glad i å spille. Han har vært ekstremt glad i Fizz, og Zed ser vi banout direkte mot ham. Han går i stedet for det vi har sett mye mer av også på toppnivået. Seriøs, som skal stå og gjøre mye skade fra baklinja, og er rett og slett veldig sterk kommet ut i det som er metan akkurat nå, og lagkomposisjonen. Ja, om ikke litt merkelig, så er det mye teamfight-potensial også med Graves, Leona, det stående sammen, og Sejani til å låse alle litt mer fast. Men Brown, det svaret. Jeg føler de to lagene har rett og slett slengt veldig mye merkelige champions sammen her i en stor kokebolle. Er det noen av de du ser ut, skal vi se rett på hvem midlaneren blir valgt til slutt? Hvilke av de to lagene som du liker bedre i det Ari låten sin? Ari har jo blitt såpass buffet av denne patchen også, som får håpe at Space greier å bruke den champion. Veldig endret, det stemmer det. Det blir jo endret med at du får mer fart i Q'en og mindre skade på enkelttargets når du treffer Charmen. Og Q'en også blir buffet, W'en blir litt buffet hvis jeg ikke tar feil. Så det er mer en utility champ, men de sier han har blitt buffet. Hvis du ser på prosentminnen også, så har det gått fra 52 til 57. Ja, for da tenker du jo mer ro og statistikk, rett og slett. Ja. Men vi er klare i hvert fall i det. Den lille tida før delayen slås ned, 20 sekunder er det på klokka før vi går rett i gang. Jax, Jarvan, Ahri, Ezreal og Brown er det på siden til Atraxi.
Hva tror du? Tror du de greier å følge opp kvalifiseringsprestasjonen de gjorde på veien mot convention, der de slo BF3-laget, som den gangen fortsatt het Aria, to ganger gjennom bracketen? Jeg tror de greier det, men igjen så tapte de jo nettopp mot de på Compos. Men Aria har, eller BX3-mening, de har jo også en sub-in da. Så da kommer botlane de til å bli litt svagere. Ja, det sant. Prebs, dessverre, de ute på reise, så vidt jeg har skjønt, og ikke muligheten til å spille kampen gående I dag, eller til å møte opp. Og da Fluffmuffin går inn I stedet for de supportrollen, og nå velger hun noe veldig standard valg her. Jeg har sett Fluffmuffin gjort mye moro, rett og slett, I rollene sine som support. Men Leona passer veldig godt inn I lagkompisjonen som de ekstra jobber med, og det mye kraft I den, ikke minst litt Diamond Prox-inspirert Sejani I tillegg I jungeren. Hvordan liker du BX3? Hele teamkompen tenker du på? Hele teamkompen tenker jeg på. Jeg føler de har mye sterkere teamfighting, mens Atraxi har gått for mer splitpushing. Så hvis BX3 går for teamfight, så kommer de til å vinne de sånn straight up, med mindre de ganske behind da. Mens Atraxi har gått for den splitpushing, og du ser på alle champs og utenom Jax, så har de mobility, sånn de kan gå og fire, samle og lage pressure, komme seg ut hvis de må, mens Jax splitpusher da. Ja, det noe rett og slett på det. Jeg ble jo også veldig overrasket når det var Jax og splitpushing som ble satt på toppen av prioritetslista, I stedet for en Gnar som han passet veldig godt inn sammen med både Braum og Jarvan I en og samme komposisjon. Men de trenger kanskje litt mer hypercarry-potensiale fra en Jax med at det Ahri som setter seg inn I midten I stedet for litt mer direkte kraft på enkelte champions, kanskje? Altså, de går jo for det som funket før. Det var jo dette de tog BX3 med på kompost. Det var jo den Jaxen med ren split-pushing. Så vi får se om de får det til igjen, da. Du tenker eventuelt litt om... De rett og slett bare har gått for det. Ok, det her har funket en gang før. Vi prøver det igjen for all del. La oss prøve å slå dem en gang til. Du, mange ikke gjør det. Altså, når du har fått noe til å funke, så hvorfor ikke bare bruke det igjen? Helt til det ikke funker. Jeg må innrømme at... Jeg synes jeg så Dyrus, som skrev noe veldig smart på en litt lengre Twitter-beskjed en dag med at grunnen til at vi spiller Rengar, for de har fått mye pepper, for at det aldri fungerer når de spiller pepper, NA Rengar, det jo sitt eget syndrom, rett og slett. Da sa han jo det at hvis vi ikke greier å spille de beste komposisjonene riktig, så vil vi da bli knust av dem som kan å spille bedre enn oss. Bare fordi vi ikke kan å spille de vanskelige komposisjonene. Så vi får se nå, Atraxi, om de går nå for bare som funker her, eller om de går for noe som de faktisk anser som den beste komposisjonen. De har hatt mye hype foran seg, kommet inn for sesongen. Og de har slått det BX3-laget de nå møter opp, men det ikke noe tvil. BX3-laget, og med Big Fat & Black på carry-spissen, ikke noe tvil om at det dem som det store, anerkjente, kjempefrykta laget foran sesongen. Her vi I gang. Ser vi så fine skin de har høyre og venstre. Så hva føler du som lagmedlem I Team No Name? En av de lagene her du... Følge litt ekstra på, du ekstra spent på å se ut nå, ok, hvordan har de egentlig forberedt seg foran det som oppstarten på sesongen og kamp 1 I går inn? Jeg ekstra spent på Atraxi, for de har jo fått ny AD Carry, og du ser de har begynt å spille mye mer som et lag. Jeg føler det laget I Norge som spiller mest som et lag, mens BX3 går jo på ren mekanikk og hei solkurspillere, så vi får se hvordan det går. Jeg har ikke sett BX3 spiller så mye de siste. Det har vært mye solo-Q fra de gutta, mens det mer Atraxi som har satt det sammen, fem stykker. Det jo kun slem på Nico de Pico som står igjen etter fjorårets sesong på høsten. Ja, det stemmer. Som har sett I overgangen fra å gå Black Alpha til Team Atraxi. Så har de byttet ut mange spillere, rett og slett, for å komme seg I gang. Vi på Summoner's Rift. Vi venter bare der. Til at de skal begynne å komme inn de ulike spillerne. Pumpes inn en etter den andre. Blueside, BX3, får kanskje med seg den lille fordelen det. Visste du, tipset at så langt I, da snakker jeg den europeiske LCS-sesongen, så det 70
70% winrate på blue side. 70 på blue side? 70%. Holy. Ja, men nå det jo fair her da. Nå får vi jo begge blue side en gang hver. Det veldig sant. Det sånn formatet fungerer for alle kampene vi skal få se utover I sesongen. At to kamper spilles ut, så kan da resultatet en med 2-0-seier, eller 1-1, og se Atraxi med en gang. Begynner å lukte etter et angrep ut. Det litt Fnatic-stemning når de kommer seg inn for å få deep ward, så ikke se hva de kan plukke med seg. Ser du at Hatrix med en liten poke på smak på det med en gang. Ingen ward går ned her på tampen på helt bunnen, rett og slett, for å se etter den lane-swapen, hvis det noen av lagene som har tenkt seg det. Men det jo kanskje litt for merkelig hvis du skal tenke at en Irelia eller Jax ønsker å få en lane-swap-situasjon. Jax greier seg faktisk overraskende bra I lane-swap. For han kan farme bra I jungle, og hvis de diver han, så har han alltid en oppe. Men som sagt, jeg ville ikke gått for den lane-swapen. Nei, det vel kanskje mer som du nevnte tidligere, at hvis de får en kill på slemp mot speed her I topplane, så kan han begynne å få den snøbanen til å rulle veldig også Tivity. Han fremme og lukter, han ser slemp også. Det ser ut som han ønsker å ta med seg en jungle farm før han beveger seg opp I lane. Så vi kan se om han kan få en liten fordel på leveren veldig tidlig. Vi står og danser litt foran hverandre. Speed og slemp føler hverandre ut før de kommer I gang. Og der det første treffet på en minion I starten av sesongen. 2015! Så får vi se hvem han som tar det hele veien ut. Og det som du sier, Slemp han starter ut I jungeren veldig tidlig for å få med seg den level 2-fordelen rett opp. Tror du han drar tilbake og så teleporterer seg inn til lane her, Dipsy? Ja, han gjør nok det, så får han masse pods og så level 2 advantage med en gang. Og den level 2 advantage vil holde hele tiden, for han kommer til å være level 5, level 6, alt raskere. Så det hjelper veldig mye på. Rett ut, det ser også ut som Nico de Pico tidlig ute for å komme seg rundt I posisjon for å sette en liten favør på en av siden sine direkten og ikke minst komme seg inn på Sejani. Veldig lav TVT, men Nico de Pico vil nok akkurat ikke finne Sejani som har nødt til å gå tilbake. Han har tolket det her litt feil, rett og slett, Nico de Pico. Sejani backer, kjøper pink og to wards allerede, så de kommer til å få bare rushen der, liksom. Pacen veldig på. I top lane. Det her vi har vært så spent på, som kan gå begge veier, som kan være avgjørende for kampen SG etter de to split-pusherne, som strategien de to lagene har valgt å basere seg på utenfor kampen. Og se det da, spørsmålet I bunnen, Big Fat and Black. Han har en erstatter-support, som med en, ingen andre enn Fluff Muffin, som har blitt med for å være dagens redder. Men om de da kan spille på den nivåen vi vet Big Fat and Black har potensialet til, det en ny botlane også for Atraxi. Rett og slett, vent og se. BX3 har jo 100% winrate med Fluff Muffin, ikke det? Ja, det kan vel stemme det, at han aldri har tapt en kamp med Fluff Muffin ved sin side. Du får håpe at den statistikken greier å holde seg for BX3, det ikke noe tvil. De favorittene kommende inn her. Olav Holland, som spiller I botlane, jo kjent som et monster I posisjonen sin. Nå går de for Hatrix. Åh, Hatrix blir tatt ned helt til å begynne med, får ledelsen her I midten av Tibuti. Ikke muligheten til å ta med Hatrix ut tidlig og da. Ja, skal vi se om det en anerkjent og berømt tiltrikk som eventuelt starter tidlig. Det har lenge vært spørsmålet for sesongen om når Hatrix, om han psykisk rett og slett greier å holde seg opp på den toppinnstillingen, eller om han faller litt bak. En kill og first blood I sesongen går over på Nico de Pico. Det I midlane det Hatrix som faller. Ja, Nico de Pico, jeg føler han alltid går for de early gang, så de funker nesten hver gang. Og nå har jo ikke Hatrix noen sømmen også nå. Det verste der synes jeg også var at Tivity var jo I posisjon for å være med, men rett og slett så var det Nico de Pico som kom først. Og han traff den ene veldig viktige charmen over på Hatrix, og da selv med flash og heal, så var ikke det nok til at han skal komme seg unna. Ja, Jarvan jo litt sterkere early game fights. Oi. Det veldig, veldig sant det. Da får vi sent å se da I spillerlemmers om plutselig vi får se et veldig aggressiv bevegelse fra en av de to. Eller om det rett og slett Hatrix greier å holde seg helt rolig. Bare hente tilbake på rå CS og farmledelse. Så langt så bra. Det jevnt over I alle lanes. Med unntak da av den ene killen som har gått over på jungleren og midlaneren. Hatrix. Ja,
Jeg liker det når man tar ser opp på giganten som BX3. Og så bare ler man litt og tar med seg ledelsen I game 1. Det the big streak, ass. Ja, du har personlig erfaring med det, Dipsy. Det det ikke noe tvil om. Ikke sant. Så husker jeg, top lane matchups der det kun går tøff slemp, går aggressivt ut på speed, de ikke redde for å dytte hverandre på. Og da speed som sitter på sin side med full crystalline flask, dytter på, har teleport, slemp ikke siden helt enda. Så hvis speed greier å dra ut god skade, så det vel det I ansvar, men Jax vanskelig å prøve å slå tilbake igjen, også tidlig I kampen. Ja, Jax kommer jo til level 6 tidligere også, på grunn av den andre level 2 starten. Da ser han hit til level 6 med en gang. Ja, ser vi Nico de Pico på vei for å prøve å se om jeg ikke kan clear litt wards, få litt kontroll. Activity fullt på ispannet her, prøve da å rett og slett forsvare warden sin litt, og så langt så hender livet med Nico de Pico. Men skal ikke gi hjelp inn da, her ser han fluffmuffin. Nico, så fint I bevegelse, rett før fluffmuffin greier å låse den helt fast. Ser derimot pink warden, da kan det bli vanskelig å holde samme beskyttelsen som Tivi gjorde så godt. Så langt så godt. Men Nico, han skal få for at han tålmodig. Han tror han venter for å få bevegelsen opp her og se om han ikke kan plukke med noen, og det fluffmuffin. Så ser de setter et halv lite sikte på. Det blir litt for sent. Så har Bakestri har veldig god mission-kontroll rundt den midlanen, og det jo ganske bra når Hattricks ikke kjører sammen også. Men riktig det å prøve å unngå at en Ari, uansett om det da plutselige changes som har vært I den forrige patchen som kom gjennom nå, som champion, hvis du får plutselig for mange kills, så selvfølgelig blir det vanskelig å holde tilbake uansett, eller vel 6 også nå på space. Han kan muligheten til å plutselig skape et skikkelig play. Tar god kontroll rundt dragen her, Arya. Får du, ja. Hopper på, Big Flag. Han var faktisk veldig lavt til at Donzi tar med seg fluffefinn. Kom inn litt for sent til å prøve å holde sin ADC rett og slett I livet og Ja, Big Fat and Black, det svakhet da vi ikke veldig ofte ser fra hans side. De har jo full kontroll på dragen og Timothy med mye bevegelser rundt der sammen med Fluffuffin for å ta kontroll, men at Big Fat da har blitt funnet for langt fremme. Ikke engang flash fra hverken Quickset eller Donzi for å prøve å plukke han ut av situasjonen. Det veldig bra spilt av Apexi. Bare går for en aggressivt med en gang supporten begynner å roame. Ja, dytter rett inn for ikke å se om Big Fat and Black mister så mye som han kan av farm, og det ser ut som han kommer til å miste hele vengden før han får muligheten til å komme seg inn og redde seg litt tilbake. Da ser vi litt rundt eller fra kortet, og spesielt I den tålmodige toplanen vår, der begge to, 60 CS, kommer seg godt I gang. Ingen mer spennighet av dem imellom. Så vi ser om det verken om det Tivity eller om det Nico de Pico som først ønsker å sende topplederen sin I en ledelse. Vi ser I reglene nå går for mer enn børspilt mot Jax, mens Jax går for sustainen I lane. Ja, det smart når du spiller en sånn champion, rett og slett, som det med. Tidlig, veldig tidlig ut med den killen, man immun allerede ferdig for Donzi, og vi vet jo alle, Ezreal, han litt av based hvis han rett og slett får komme seg I gang tidlig. Gjør vanvittig mye skade fra god range også, rett og slett. Donzi, nyeste medlemmer inn her fra Atraxi, ønsker vel virkelig å få vise seg litt ekstra fram på lagkammerater og ikke minst utfordrere rundt omkring I Norge. Jeg synes jeg har hørt rykte om at det en minimood som har lukta på seg og ikke ser om han skal ta titelen sånn titelen fra Big Fat and Black som er Norges største ADC-talent da. Jeg får bare vente og se på den altså. Donzi også jo med I titelen. Så med, han prøver seg, tar mye skade fra Big Fat and Black, den beveger seg litt for langt fram. Brown, Line legger inn veldig mye press inn, og ikke minst også disengage. Men en gang han får lov til å bruke ulten sin, så skal det være relativt lett for Donzi å komme seg unna I verste fall. Men Graves blitt level 6, så vi vet alle Donzi hva som kan skje med en rask 2-3-kombinasjon for Jon Olav, når han smekker på etter å blitt level 6. Ja, du ser også at Graves har gått for BF, eller han straight up BF, mens Donzi går for den banes manamunen, så kommer til å ta litt tid før han kommer til å gjøre damage. Mens Graves har jo rare stats, han kommer til å være sterkere I lane, selv om de allerede har fått et kill på dem. Så de gjør seg jo rett og slett klare for å matche litt den her startstyrken til Atraxi, som allerede opp 1.500 gull.
allerede før den første dragekampen kommer ned, og ser Tivity har lagt mye press rundt det her, med veldig mye wards topp rundt dragen, hvis det da skal skje noe I bevegelse rundt en kamp ved dragen. Ser Nico de Pico forbereder seg for å prøve å se om de ikke kan plukke med noen her. Det teleport for begge toppvennerne også, hvis det skulle skje noe. Litt vel langt frem, det fluffer med Finn som beveger seg frem. De greier ikke å låse at Finn kan blekke, og se der kommer ulten fra Tivity, de beveger seg frem. Men det nok styrke til de greier å få med seg noen? Finn fatter Black litt for lite mana, og Tivity går ekstremt lav! Og Fall faktisk skal skjute, og Donzi, det blir svaret på topplenderen, det begge dem har fått med seg en kill så langt, kan det bli flere? Der kommer Space! Han ulter frem, tar med seg en, tar med seg to! Og det dobbelt kill for Ari. Og det var nydelig Chrome av Space. Plukket med seg to kills. Åh, Hatrix tar med seg en! Og treff også slem på veien ut da, det 100% treff så langt fra Hatrix. Det det vi liker å se som svar på BX3 og plukke med seg en, i hvert fall på direkten. Svarer du litt på den dobbelt killen som ble plassert over på Space. Det var en fantastisk Ari-ult som kom inn under tårnet der. Ja, det var nydelig, Rome. Du så at Atraxi svarte med å være litt mer, eller de var litt asker med tepen og Roman fra mid. Og det var veldig mye å se på de små fightsene der. Men nå svarte jo BX3 ganske godt med Atraxi-ulten på slutten også. Ja, det ble 3 for 2 til slutt, så det ble ikke den krisen det kunne vært. Men det har blitt nesten 2000 gull i favor Atraxi veldig tidlig, og hvis vi ser ut mot den potensielle late-game-situasjonen her, hvis det skulle dra seg til det, så det ganske jevnt de to lagene mellom, for vi vet jo alle Jax, hvis han kommer seg ut til slutten av kampen, så en ustoppelig kraft. Og ja, kanskje Serus skaler litt bedre enn en Ari, men det ingen dårlig kompensasjon heller fra Atraxi. Så ta med seg ledelsen allerede nå. Veldig godt. Jeg tror Slemp koser seg med to assists og en kill. Ja. Åh, det Slemp fikk jo med seg rødbuffen også, så det kommer til å hjelpe han ganske mye. Åh, særlig. Han tar mye skade fra speed I et par kombinasjoner, men når teleporting nede den befinner seg helt der oppe, så går pingene kraftig på dragen, det Quixit, som driver å tenke på om han eventuelt skulle starte den dragen ut med BX3. Han med I nærheten. Han vil ikke gi opp den dragen her uten kamp. Ja, så det veldig mye fokus på den dragen akkurat nå. All wishing går rundt den. Som ønsker at den kampen skal starte utenom med det Nico de Pico står og slapper av på en ward, bokstavlig talt. Venter på nytt igjen om man kan få til 1T, men de har også sett Tivity til å pinge rundt foran eventuelt skulle befinne seg. De prøver å sette med en felle, ser det nesten ut som her. Litt øyeblikk. Quickset finner en ward. Så bare litt frem og tilbake trading I torf, ikke noe spesielt. Vel, sånn den leden her setter å se ut, frem til 1M får en skikkelig ledelse, og det da først, etter et par kills, 1M kan virkelig begynne å tenke på at de tar en ledelse seg imellom. Første mann til Trinity Force, vil jeg ikke si. Kampen mot Trinity Force. Jeg får se der imellom, det ikke så veldig langt unna før speed på Trinity Force. Mens både Sejanin her til Tivity, så langt, ikke gjort så veldig mye. Fikk jo en veldig fin engage nede I botlane. Det virket kanskje som om den shotskalingen kom litt sent for å prøve å få inn speed og få ned Hatrix omtrent I riktig posisjon. Det var Atraxi som rett og slett kom først med mest folk. Den tok med seg ledelsen tidlig ut her. Og dragen, ja det har gått 13 minutter, snart 14. Enda ingen drage kamp som har stått. Du så også Tivity, han har gått straight over rush på den da han Rubikrystallen for å få så mye med Vision. Men igjen så kommer jo Nico til Pico da med mer sterke kraft I de teamfights, så. Ja, det en interessant diskusjon sånn på hvor mye kraft trenger du egentlig på en Jarvan som skal komme inn, eller det kun for å låse fast medlemmene til å kanskje bli sittende fast I en 3- eller 4-manns Jax-stun? Nøyaktig hvilken funksjon han trenger å ha. Han har jo både Ari og Dante som begge to har en veldig god start der med å prøve å komme seg I gang I kraft og Big Fat and Black. Jeg tror nok det han som virkelig ønsker å se etter et par kills til for å få I gang styrken sin på Graves still. Ja. Du ser også at Grayson går for den early brutalizeren. Det ser I hvert fall ut som det der han bygger seg mot. For å få den ekstra kraften early game. Og nå går de for blåen, og det ser ut som de får den helt gratis. Ja, Tivity litt sent ute. Så mye fokus det på dragen. Tivity ut